Hei, jeg heter Elisabeth, og dette er mannen min, Torbjørn. Hei, hei. Vi bor her på Småland, sammen med barna våre, Olav og Elias. Vi er veldig stolte av hjemmet vårt, fordi vi har bygget det opp omtrent helt selv. Alt fra grunnmur har vi lagt stein for stein, og vi har lagt veldig mye sjel i detaljer i huset, sånn at det skal bli mest mulig autentisk i forhold til keiserstilen som vi har valgt.